Ha det. Deilig. Jeg ser at trikset er ikke hva slags utstyr man har, men hva slags utstyr man tar vare på. Så etter å ha vært på tur nå, i regnvær og sånn, så er dette fullt av dritt og mygg og alt mulig rart. Så det vi skal gjøre nå er å ta ut innerteltet. Det skal vi kneppe fra disse her. Så blir det bra. Trikset er å ta vare på utstyret sitt og la det tørke, hvis ikke det blir råttent, og så må du kjøpe nytt. Og da begynner dyrt utstyr å koste mye.